Jeg kom til å gi en redegjørelse nå for begge hendelsene som skjedde i natt. Det har både vært en hendelse på Lambertseter og en på Bjørndalen. Jeg skal si noe kort om enkeltvis av de hendelsene, litt status og hva som har skjedd, og så går jeg inn på det litt generelle, og hva politiet gjør. Det var en skyting på Lambertseter. Det ble meldt til politiet, rundt 00.20 i natt. Og det er personer i nabolaget som hører skyting og skudd, og som ringer operasjonssentralen her i Oslo. Det blir hørt flere skudd, og man får også opplysninger inn om at man ser personer som tar seg bort fra stedet, og at det er biler som kjører fra stedet. To biler er observert. Jeg kommer ikke til å beskrive bilene, og det er taktiske grunner til det, og også etterforskning som pågår akkurat nå. Noe senere så stopper man en bil her i Gamlebyen, og det er på bakgrunn av beskrivelser fra hendelsen på Lambertseter. I denne bilen så er det da tre personer, og de blir etter hvert da pågrepet. Og man tar også beslag i våpen i denne bilen. Utover det jeg sa nå, så kommer ikke vi til å gå noe inn på hva vi har beslaglagt, utover at det er tatt beslag våpen. Bilen blir også tatt i beslag og tauet inn, og det sitter tre personer sikta for våpenloven. Disse skal avhøres nå. Det er hendelsen på Lambertseter som hovedstatus der. Så senere på natta nå i morgentimene klokka 06.09 så blir politiet oppringt om skyting på Bjørndal. Også får man inn opplysninger om en person som skal være skadet eller ligge nede. Og når vi kommer til stedet, så finner man en hardt skadet person. Han er fortsatt på sykehus. Det som er det siste vi har der, det er at det er alvorlig, at det er kritisk, men at det er stabilt per nå. Vi kan ikke si noe mer om prognoser videre der. Det får vi komme tilbake til etter hvert som vi får oppdateringer fra sykehuset. I saken på Bjørndalen så er det ingen pågrepet per nå. Tilstanden er som sagt alvorlig. Når det gjelder fornærmede utover det, så har vi lite å si om han per nå. Det er en voksen mann. Vi vet ikke hvem han er. Vi jobber med identitet. Vi har noen opplysninger vi jobber med nå. Vi håper at vi får klarlagt dette snart. Det vil si at vi vet ikke hvorfor han var der, og hvilken eventuell relasjon det er mellom han og det som har skjedd, eller de som har skutt. Det er også opplysninger vi forhåpentligvis skal si noe mer om senere i dag. For øvrig så ble det funnet en bil på stedet på Bjørndalen. Det er en bil som undersøkes og er tatt inn av politiet, og selvfølgelig sentral i det videre arbeidet. Når det gjelder litt sånn generelt, så mener vi å kunne si nå at vi trolig står overfor hendelser som kan være et eller annet form for konflikt eller oppgjør i et kriminelt miljø her i Oslo. Vi etterforsker om det er sammenhenger, vi i alle fall tar høyde for det. Derfor har vi også organisert en større innsats nå, som jobber med begge de hendelsene i natt. Ja. Utover det så er det klart det er en del ubesvarte spørsmål så langt. Det er viktig for oss nå å få klarlagt identiteten på offeret på Bjørndal. Vi jobber med selvfølgelig en rekke etterforskningsskritt. Helt siden første hendelsen på Lambertseter så har det pågått innsats ute, etterforskning. Og det fortsetter jo nå forsterket utover dagen. Kriminalteknisk har vært å jobbe fortsatt begge steder. Videre så er det selvfølgelig sentralt for oss å avhøre vitner, komme i kontakt med personer som kan ha sett eller hørt noe. Det pågår en del avhør og har pågått avhør, men vi er veldig interessert i opplysninger inn til politiet nå.
Begge sakene, altså sakene og skytingen i natt, har veldig høy prioritet for politiet. Vi setter inn og kraftsamler mye ressurser inn nå. Og vi kommer til å jobbe utover dagen og forhåpentligvis kunne gi dere flere oppdateringer utover dag og ettermiddag. Når det gjelder til publikum, så er det viktig å presisere at det er viktig nå at vi både får opplysninger om observasjoner, personer, biler man kan ha sett i forkant av begge hendelsene. I etterkant, selvfølgelig mellom disse to hendelsene, og så selvfølgelig er vi interessert i å snakke med de som vet noe om hva som har skjedd. Vi har også opprettet et eget nettsted, en egen adresse man kan gå inn på nå og gi opplysninger og tips til politiet. Her kan man også legge inn film, video, bilder, hvis man har det. Og vi ber egentlig om at det gjøres så raskt som mulig, fordi det er viktig for oss å få opplysninger nå så tidlig som mulig i saken. Vi kommer også til å være ute med politi synlig på stedene. Vi er på Bjørndal nå, også med tanke på at publikum kan ta kontakt med oss. Vi kommer også selvfølgelig til å jobbe med tradisjonelle etterforskningsskritt, som vi alltid gjør i så alvorlige saker. Rundspørring, innhenting av ulike typer informasjon fra stedene, video og så videre, med tanke på at det vil gi viktig informasjon og opplysninger om hva som har skjedd. Ja, det er vel egentlig det jeg kan si sånn innledningsvis nå. Det er sikkert en del spørsmål her. Når det gjelder motiv, så kan vi ikke si noe mer konkret enn at vi jobber opp mot den informasjonen vi har, og de personene som er pågrepet etter Lambertseter. Det er personer vi for øvrig kjenner godt fra tidligere saker. Og så ser vi på sammenhenger her, og må etter hvert komme tilbake til mer informasjon etter hvert som etterforskningen går sin gang. Ja. Vil dere ha spørsmål i plenum først, kanskje? Spørsmålet til NRK. Du sier at det kan være en sammenheng mellom dette, og det kan også være mulig oppgjør mellom kriminelle miljøer. Hva er det som gjør at dere tenker det? Det er informasjonen vi har, som vi ikke kan gå detaljer ut med nå. Det er også personer som er pågrepet i natt etter skyting på Lambertseter, personer vi kjenner. Jeg tror jeg må presisere at vi tenker at det kan være et oppgjør, en eller annen konflikt i et kriminelt miljø. Jeg kan ikke si nå at det er mellom miljøer, men i et kriminelt miljø. Det er vel egentlig litt sånn vesentlig å ha sagt. Jeg knytter heller ikke nå til noen sammenheng mellom tidligere hendelser i østlige bydeler i Oslo, eller konkrete miljøgjeng som har vært mye fokus på i det siste. Nei, vi mener ikke at vi kan si at det er noe grunnlag for det nå. Vi mener at dette ser ut som et oppgjør i et kriminelt miljø, eller mellom personer i kriminelt miljø. Vi har ikke noen grunn til å si noe annet i alle fall nå. Men for, som sagt, det er mange ubesvarte spørsmål her, men det er slik dette fremstår. Jeg mener at det ikke skal være noe uttrykt for personer som ferdes i disse områdene nå. Når det gjelder hendelser på Holmlia og helt sånn konkret miljø knyttet til dette området, så er ikke det noe vi knytter det til per nå. Kan du si noe om alder for de tre som er pågrepet av politiet i forbindelse med skytingen på Lambertseter? Jeg har ikke det per nå, for å komme tilbake til det. Ja, nå pågår det som sagt veldig mye. Det er en rekke avhør som pågår. Vi er ute og henter informasjon, vi jobber på stedet, vi jobber med kriminaltekniske spor, undersøkelser av disse. Ser på sammenhenger, ser på persongalleri, ser på informasjon som vi henter inn. Og så vil vi jo etter hvert kanskje kunne komme ut med mer opplysninger også til publikum om hva som har skjedd, og eventuelt etterspørre mer konkret informasjon nå. Men det er dette vi har nå.
Det har skjedd på natta og i morgentimene. Det er jo litt begrenset hvor mange som er ute da og ferdes, og derfor er det veldig viktig at alle bevegelser, personer, biler som man har sett eller kjenner til i disse områdene, at man tar kontakt med oss der. Har man bilder og film for eksempel, så kan det legges inn på dette nettstedet, den adressen som vi går ut med nå, og som også kommer til å gjøres kjent på våre sosiale medier for å kunne sende informasjon. Så vi håper at vi vil få opplysninger inn. Vi sitter allerede på en del interessante opplysninger, men vi ønsker mer observasjoner, informasjon fra publikum der ute. Ja. Det har vært en, selv inne på en rekke voldshendelser den siste tiden. Hvordan ser politiet nå på situasjonen syd og øst i Oslo? Jeg tror det er viktig nå at man ikke konkluderer med noen sånne sammenhenger, og vi får komme tilbake til hvorfor ting skjer på disse stedene. Dette er en hendelse nå på Lambertseter. Vi har ikke hatt noen alvorlige hendelser der de siste, som jeg kan se, og heller ikke Bjørndal. Så jeg tror det er vesentlig å ha med seg nå. At det skjer alvorlige hendelser fra tid til annen i Oslo, det gjør det. Og det viktige for oss nå, det er å få oversikt på hva som har skjedd, få kontroll på disse sakene og hvem som står bak. Så får vi kommentere mer etter hvert på disse to konkrete. Ja. Hvor godt kjenner politiet til dette kriminelle miljøet fra før, og var det tilfeldig at det var Lambertseter og Bjørndal disse hendelsene skjedde på? Altså, jeg kan ikke si noe mer enn at det er personer knyttet til i alle fall, hendelsen på Lambertseter nå, og at vi så generelt jobber med at det kan være knyttet til kriminellt miljø i Oslo. Disse to stedene knytter ikke vi noe spesielt til per nå, så det får vi eventuelt si noe mer konkret om senere. Hvis det ikke er flere spørsmål i plenum, så tenker jeg at vi kan ta enkeltintervju. For å se på om det er noe mer jeg skal presisere. Nei. Jeg tror jeg må si det sånn at det skjer veldig mye nå. Vi jobber operativt ute. Vi jobber med en rekke etterforskningsopplysninger og etterforskningsskritt. Vi tenker at vi vil komme ut med ny informasjon og oppdateringer senere i dag. Og dette er først og fremst den statusen vi kan gi nå. Takk. Okay, da begynner vi.